Hei, da skal vi kikke på 3D-printing, hvordan vi kan gjøre det ved Ringsaker videregående. Det er laget en rutine for bruk av 3D-printere på skolen. Den finner du på den siden her. Du kan også følge linken gitt i manualen. Der er rutinen for bruk av 3D-printere beskrevet. Der kan du også finne link til nedlasting av Slicer-software. Du kan velge den som heter OneNow Cura. Da kommer du til følgende side. Velg her last ned. Velg lagre. Og når den er lastet ned, så kjører du den. Klikker deg gjennom, kjører Install All. Jeg har gjort det tidligere, så jeg hopper over den nå. Vi kan nå lukke den. Det vi skal gjøre, for da har vi fått installert software, så må vi innad i Fusion og kikke på det vi skal ha ut på 3D-printeren. Jeg ønsker nå å printe ut den terningen her, som jeg har ferdig tegnet. Går på File, går på Export, terning, gi noen navn. Det som jeg velger filtype, da velger jeg den som heter STL, som er filtypen for å hente inn i det Slicer-softwaret. Den lagres da på downloads, eller på nedlastinger på min PC. Export. Dette er jo da en skybasert som gjør jobben på skya og laster ned. Den vil da ta litt tid. Vi ser at den jobber her. Imens den jobber kan vi kikke på hvordan vi kan åpne Slicer-softwaret. Vi går inn på Windows-knappen, skriv W, får opp OneNow Cura, som er Slicer-softwaret vårt. Åpner den. Og er inne i Slicer-softwaret her. Vi må vente til den her er ferdig. Den nedlastingen kan noen ganger ta lang tid. Den havner da i nedlastinger. Jeg går tilbake til Slicer-softwaret, OneNow Cura-softwaret. Jeg kan velge load, og velge da terning, .stl, som da er filtypen som den kan ta inn. Du ser at den kan ta inn noen flere. Den bruker gjerne stl. Ok. Vi ser at vi får inn modellen vår her. Jeg må her legge inn en del parametre. Og de parametre er det vi skal kikke på parametre er det som heter fill density, som er tettheten på terningen vår. Og så er det med skalltykkelse. Her har vi en skalltykkelse på 0,8 mm. Hvis vi for eksempel vil øke den til 1. Vi har også her en mulighet til å vise den her på forskjellige måter. Hvis vi nå viser den i layers, så vil vi her se laga på terningen. Vi ser nå at ja, vi fikk en gulen på den. Det er jo fordi at
Det 0,4 som enheten her, så da det mulig at vi må ha den her på 1,2. Så vi må ha en som går opp i 4. Ja. Og så det var skalltykkelsen, ja, og så det densiteten, altså tettheten. Her skal vi gjøre et eksempel nå der jeg går ned til 15%. Og vi vil se her nå at innholdet i terningen blir mye mindre. Da blir det mer luft og mindre plast i den. Går jeg opp på for eksempel 60, så ser vi at vi får et innhold med mer finmasket nettverk og mindre luft. Samtidig ser vi at det vil påvirke tiden. Så hvis vi nå går opp på 100%, altså det vil si at det plast hele veien og ikke noe luft inn, så øker det tida betraktelig. Men vi kan velge et innfyll på for eksempel 30%. Ja, så det printetemperatur, det vil si temperaturen i hotenden, eller det som temperaturen på den plasten som dyttes ut, 210 grader. Der det anbefalt 210 for PLA, som et plasttype. Har du andre typer plast, så må du velge andre temperaturer. Dette her litt erfaringsverdier, som sannsynligvis må avtales i samarbeid med IT i forhold til gjennomføring hos oss. Det samme på bed-temperatur, det da temperaturen på plata som dette printes på. Så det i utgangspunktet det vi trenger å gjøre. Ut ifra dette her så genereres det nå en G-kode som skjer funnet. Og det jeg må gjøre når jeg skal lagre den her, så lagre G-koden. Så gjør jeg lagre det på nedlastinger. Ok. Hvis vi nå går tilbake på den rutinen på gjennomføring av dette hos oss, så det første nivået, som da der elev-lærer har lite eller ingen kunnskap om 3D-printing. Da det å sende STL-filer til IT, mens vi begynner jo nå å nærme oss til elev-lærer som har noe kunnskap, og som også har et ønske om å øke egen kompetanse på 3D-printing. Da gjør vi et forsøk på å slice filer selv, som vi nå har gjort. Så sender vi da 3D-filer i STL-format pluss G-kode til IT. Det gjør jeg da ved å gå inn i mailen hos meg, ny e-post, til support.rin@innlandetfylke.no. Den ligger også her, så jeg kan kopiere ut den her, Ctrl-C, Ctrl-V. Jeg må legge ved fil. Jeg skal legge med STL-filer. Jeg legger med G-koden. Jeg setter inn et emne. Det da 3D-print. Karl Einar og eventuelt klasse med navn og eventuelt klasse. For eksempel da 1 TIB. Så må vi ha på en liten tekst. Printe
denne for meg. Og trykke på send. I henhold til rutinen da, så ja, vi skal også ha med farge, styrke og hva printen skal brukes til. Da må jeg også ta med det. Gjerne gul, som dere har. Relativt kraftig, da jeg skal spille i hele helga. Sånn. Ja, tilbake til den. IT sjekker da G-koden, om det er innenfor grenseverdier for printer, og gir tilbakemelding om det er noe vi mener bør endres for best resultat. IT printer ut og leverer ut. Eventuelt at vi etter hvert da får satt i gang printer sammen med elevlærer for å få litt kompetanse på 3D-printinga. Ja, det var en kjapp gjennomgang av how to use 3D-printer på Ringsaker videregående. Lykke til.